Her er Sam Lekeland, og her skal vi inn. Lekelandet startet opp julen 2014. Sklien går kjempefort. Her er sjefen for Lekelandet. Han har det kjempetravelt. Hvorfor lager du Lekeland i Harstad? Nei, jeg synes at Harstad fortjente et skikkelig lekeland. Vi er den eneste ordentlige byen nord for Trondheim som ikke hadde et lekeland, og det synes jeg alle ungene og de voksne i Harstad fortjente å få til jul i år. Ja. Dette er et kjekt sted for barn. Du pleier å leke med alle lekene på kvelden. Ja. Når jeg har gjort opp oppgjøret for dagen og rydda og vaska lekelandet, så bruker jeg å sprenge rundt i en halvtime og herje og leke og skli og hoppe og gjøre alt. Ja, det gjør jeg.